Ja, da det på tide å høre betydningen av gårsdagens tre Valdres-målord. Ja, det er som jeg har sagt før at vi har mange ord som beskriver litt like, mindre positive ting da. Og en måf og kagge som jeg hadde i går, det var da en som, ja, han driver med mye som kanskje ikke er så nyttig. Det er litt måf, som jeg sier da, det er litt liksom uproduktivt å drive med måf. Drive dank på en måte? Nei, det trenger ikke være, men du driver med mye tull. Det blir ikke noe nytte til det, liksom. Det er måfå. Okay. Ja, det er slik det. Og så hadde vi det med reidikt, og det er jo at det gikk veldig reidikt, altså det gikk veldig greit. Eller man kan si at en mann med, eller en dame, og er veldig reidig og skikkelig, eller han er skikkelig og det og greie, er reidig. Og så var det da ei røyte. Det er en som er ferdig kjaften, eller prater stygt, så en ei røyte. Vil det finnes noe bokmålssynonym for det ordet? Nei, det står vel kanskje litt fast, og det er det som er bra, fordi at det viser at det gamle ordet våre fungerer. Det beskriver noe som du ikke kan, kanskje på, du kan sikkert bruke fremmende ord på det for så vidt, men ei røyte, det beskriver liksom, ja, her i Valdres så ser vi før oss hva det er for noe, men også forklare det veldig godt, det er vel vanskelig kanskje en del av disse ordet. Mm-hmm. Ja. Og da går vi videre, vi. Hva er dagens tre ord? Ja, da tok jeg ei underkråke. Og så er det da vømbefyll. Og så er det en vassklevi. Ei dame kan da for eksempel være ei underkråke. Og så vømbefyll. Han hadde i seg mye vømbefyll. Og så var det da vassklevi, og det gikk ut i vassklevin, sa jeg før. Ja, og hvis du er spent på å vite hva disse ordene egentlig betyr, så kan du følge med i morgen.